Nei, vi stakk beina for å si god jul og godt nyttår. Og for å hilse på en gammel venn som ikke har vært her og smørre på ganske lenge. Hei, Påsan! Ikke kall meg Påsan. Kall meg Pål Erik. Påsan er så teit. Det er greit. Vi bare glemte oss litt. Ja, men åssen går det med deg og mora di nå, Pål Erik? Nei, sånn passe. Jeg har begynt å gå til psykolog, da. Er du helt sikker på at du er den som burde gå til psykolog? Nei, vi fikk henvisning fra sosialkontoret, da, men så ville ikke mamma gå likevel. Noen måtte gå, tiden var betalt. Ja, men hva sier psykologen da? Nei, han er helt stum, han. Hei. Hei, hei. Kom inn. Ja, vær så god, ligg. Og du er Solfrid Olsen? Nei, altså, ja, det er mora mi her. Du kunne ikke komme. Nei, sekretæren min fikk en telefon om det. Skjønte ikke stort av. Ja, det. Legg den ned. Legg den ned. Da er du Påsan, da. Si meg en ting, Påsan. Når du ligger sånn, helt avslapp. Helt avslapp. Helt avslappet, hva tenker du på da? Tja, mora mi. Ja, det er helt normalt, det er helt normalt at dere ble utvist, henvist hit. Hva er din mor og du? Hva er bakgrunnen? En episode på skolen, kan du fortelle meg om den? Må jeg det? Ja. Ok. Nå slipper hun ikke unna, skjønner du. Denne gangen slipper hun ikke unna. Kom, kom så da. Men jeg er ikke mor til Pål Erik da. Ja, vær så god. Hva gjelder det? Gjelder? Det gjelder dette her. Det gjelder at min sønn ikke har spist matpakke på en hel uke. Noe som han skal bli stor og sterk av. Men Pål Erik, du sa jo at du ikke hadde med deg matpakke. Han turte vel ikke å spise den da, på grunn av deg. Men det visste vel ikke du, din ufølsomme geit? Pål Erik, er dette sant? Vil de være så søte og vennlige og ikke kalle min sønn for Pål Erik? Han vil helst kalles for Påsan. Nei, mamma. Hysj! Så se her da, menneske. Se her. Se. Her, like hele, uberørt av menneskehender. Ja, bortsett fra bakerens da. Og så den bitte lille biten som jeg hver eneste dag tar for å sjekke at min sønn ikke får i seg noe som det er noe i veien med. Ja, nå ber vi jo om at barna skal ha med seg skikkelige brødskiver på skolen. Og ikke søtsaker. Så det heter kanskje ikke skolebrød heller da? Jo, for så vidt. Ja, og hvorfor tror du det heter det da? Er vi på en skole? Ja! Er dette et brød? Ja! Og dette skolebrødet hører til i magen på min elskede sønn! Men gutten trenger jo noe mer næringsrikt enn skolebrød. Det sier du bare fordi du vil ha dem selv. Å nei, ærlig talt. Helst ikke. Jeg er ikke så veldig glad i dem, jeg eller mamma. Unnskyld meg. Når var det dere to ble så forferdelig enige her? Er det ikke denne damen, er det ikke denne læreren som du har kommet hjem hver eneste dag og sagt at hun er teit? Er det ikke det? Og nå snakker dere om at man ikke skal spise skolebrød på skolen. Jeg skal vise dere hva man gjør med et skolebrød. Man gjør sånn. Var det etter dette at du fikk spiseforstyrrelser? Nei, det fikk jeg etter at jeg hadde vært i ostebutikken. Ostebutikken? Ostebutikk? Mamma liker best sveitser, og det er jo Påsan også, for du ligner på mamma, ikke sant? Takk skal du ha, det var fint at du pakket min fra. Nå skal vi gå og kikke litt mer på alt det de lagde gamle dager. Nei, kom an, mamma. Vent litt da, mamma skal bare ta en bitte liten titt først, vet du, Påsan. Nei, fy filleren altså. Hva er det, mamma? Fy filleren. Hele den fine sveitserosten vår har jo bare huller overalt, jo. Det er jo bare hull her. Noen har laget hull i sveitserosten vår! Fy, fy, også den fine oste som jeg hadde glemt.
hadde gledet oss til dette påsene til, og så er det bare hull på hull på hull på. Er det deg? Er det deg det? Å ja, så det er deg, det er damen. Det er damen står helt stille på. Det er deg det som har prøvd å få, å lave huller i døren. Du har stjålet fra osten min. Er du klar over at du har stjålet? Jeg vil ikke ha denne osten med huller i. Tenk på min lille sønn da. Du har ikke tenkt på min lille sønn som står her. Kanskje ser du hvor lykkelig han var før han kom inn i butikken. Og den stakkars lille sønnen min prøver å se glad og fornøyd ut. Kan du forestille deg hvordan det er for han å gå på skolen? Når han går, han går rusleglad og fornøyd bort på skolen og pakker opp matpakken sin. Og hva ser han der? To skiver med salami, en med leverpostei og to med hull! Fyll den opp. Med hva da? Med hva da? Nå skal ikke du være så nebbete. Hva slags oppdragelse har du fått? Du skal fylle deg opp med den osten som du har stjålet. Jeg vil, jeg vil, jeg vil, jeg vil, jeg vil, jeg vil! Sveiserost skal ha hull, det er da noe alle vet. Vi selger bare sveiserost med hull. Vi har bare ost med hull, jeg skjønner. Nå skal jeg vise deg hva jeg vil ha. Jeg vil nemlig ha den fylt opp i hvert eneste hull. Sånn vil jeg ha den. Betaler jeg for en hel ost, så skal jeg ha en hel ost. Og nå må du slutte å være så farlig. Og efter dette ble sveiserost aldri riktig det samme for deg. Jeg kan forsikre deg at alt det jeg hittil har hørt, det er helt normalt, det er helt normalt. Ja, vil du høre mer, kanskje? Ja, fyll, snakk, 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 snakk. Ja, jeg har alltid vært imot glad å skrive dikt. Vær så søt og vennlig og rope bitte litt grann svakere på seg. Mamma har migrene dagen siden i dag, skjønner du. Mamma, posten. Mamma må se på posten først. Kan jo hende det er noe mamma må sensurere bort for deg, vet du. Da vi se. Den kaster vi, den kaster vi, den kaster vi. Bare regninger. Den må vi spare. Sånne må vi spare. Og så er det... Det er et brev her du påsatt til en som heter Paul Erik Alexander og Håkon. Ja, det er om meg det. Deg? Ja, det er jo deg det. Vet du, mamma hadde glemt at hun hadde gitt deg så mange lange rare navn. Ja. Ja, derfor er det denne konkurransen barn skriver dikt om dyr. Hva sa? Nå må ikke du bli så veldig lei deg, men det var en til som sendte inn dikt i den konkurransen, forstår du? Men du er jo ikke noe barn. Nei, og derfor så måtte jeg skrive ditt navn. Det er vel rettferdig, det vel? Se her, det er mammas dikt. Vil du høre? Fint. Mitt dyr. Noen elsker harepuser, og noen foretrekker dvergspissmuser. Men om jeg hadde mitt eget valg, da valgte jeg skogens konge, en alg. Ja, det var nesten ingenting som rimte på elg, skjønner du, så det, mamma måtte bare gjøre det sånn. Hva er det som står i det brevet der nede da? Skal vi se. Takk for det fine diktet. Vi beklager at det ikke blir noen premie. Bedre lykke neste gang. Mamma? Det er ingenting. Det gjør ingenting på seg. Mamma har bare litt migrene. Hei, mamma. Se, det var et brev til. Jeg har funnet en klokke her for elefantdiktet mitt. Vant du? Du som bare er et barn? Gratulerer da, Påsen. Alg? Hva betyr alg? Vann! Ja, vann. Ikke alg, men vann. Alg, vann. Dette skal jeg bare ta her. Ta bare den. Dette er helt... Normalt. Ja, mamma pleier også å si det til seg selv hele tiden. Jeg er helt, helt normal. Jeg er bare litt følsom. Sånn det der med den fuglen. Se der, mamma! Nei, guri malla. Har du sett noe så dødt?
Og vi må ikke røre. Den er sikkert full av åmer og mark og sorte krypedyr. Og... Stakkars liten! Stakkars, stakkars liten. Kanskje den bare har svimt da? Det var i Donald Duck at fjærkre driver og svimer av min sønn. Denne her fuglen her, den er steindød. Det kan man jo se med en hånd, eller noe sånt. Åh, se på dette. Den roper stumt til himmelen om livets korte gru. Herregud, slik er det jo. Jo. Den er ganske varm. Du må ikke røre. Hold dette her på, sånn. Mamma har med seg noen små praktiske ting bestandig, vet du. Men mamma... Ja, har du tenkt den skal ligge her og slenge da? Til en eller annen gartner kommer forbi og så, og bare får den i motorgressklipperen sin. Det er farlig, det hjelper mamma litt. Rørte ikke på seg nå? Dere barn, dere fantaserer nå om alt mulig. Den rører vel ikke på seg. Den er jo død. Hvil i fred, du lille spurv. Ja, hvil i fred, du lille. Mamma, det er en due. Ja, det ser vel jeg også det. Den er i hvert fall død, påsen. Dette er veldig sørgelig. Legg seg ned! Nei, fy filan, det er lusent! Det er lusent å late som du er død når du ikke var død allikevel. Jeg gidder ikke å begrave deg en annen gang når du er så barnslig! Det er så grusomt! Det er så forferdelig! Det er jo ikke så farlig da, den døde jo ikke. Døde og døde var så rørende. Og din mor er et følsomt hjerte. Det er ganske spesielt, men veldig følsomt. Unnskyld meg. Har du også et følsomt hjerte? Følsomt. Jeg lider av angina sentimentalis. Det er bare fornavnet. Akkurat. Jeg trodde et øyeblikk det var nervepiller. Nerve? Bare jeg får medisinen. Så blir jeg kald som ish. Skal du på karneval, eller? Karneval? Mamma skal stille litt grann på skjermen din, skjønner du? Da har mamma hjulpet litt grann på skjermen da, vet du. For når mamma skal be om utsettelse på husleien for tredje måned på rad, så blir du nødt til det da, vet du. Ja, men du trenger ikke gjøre det. Håsan, mamma vet nok at skiller mer om den bittre kampen for det daglige vann- og vinebrød enn det du gjør. Ja, men jeg var da jo i... Titt deg! Titt deg, kjære herrgårdeier Grib. Vi lurte på nå, min sønn og jeg her i dag, om de ville være en sånn grei liten smuske pussegrib, og så gi oss bittelite grann utsettelse på husleien. Jeg forstår ikke, det er allerede ordnet. Åh, elskling! Takk! Ja, gutten her, han var her i går, han. Med denne... Konfluttene her, han sa det var fra dem. Påsan, du har da ikke noen egne penger, du? Jo, jeg hadde spart litt. Bare dataspill. Nei, men lille gutten min, bare dataspill som alle de andre har råd til, som du aldri får, bare fordi den surrete mammaen din aldri kan få råd til husleien sin. Få den konfluttene! Min sønn skal ha et dataspill. Hvis vi ikke betaler husleien, så... Så bor vi i telt! Påsan? Fra nå blir det en bitteliten forandring i hverdagslivet vårt. I morgen så flytter du og mamma i telt. Og i det teltet, min gode mann, så skal det være stappende fullt av dataspill. Fra bardun til bardun. Og det skal være min sønns dataspill, alt sammen, som han har kjøpt for sine egne penger. Eller mine, hvis jeg noen gang skulle få noen. Adjø, din barnslig lille gormegribb. Psykologer har også vært barn, skal jeg si det. Det er ingen som har vært så mye barn som psykologer. Når jeg hører om dette forholdet mellom en mor og en sønn, en heltemodig sønn av denne tappre moren. Og det er ingen som har en sånn mor bortsett fra deg. Og nå bor dere i telt? Nei, vi gjorde en halv natt, men det ble så kaldt, så... Og så da? Ja, vi flyttet inn på sosialkontoret i protest. Man kan ikke bo på et sosialkontor? Jo da, etter 3 dager så begynte mamma å pynte med litt trolldeig og rosa gardiner og sånn. Og så flyttet de andre ut.
Men kan det bli noe privatliv der da? Ja, jeg har fått meg kjæreste. En jente som heter Mille. Ja, barnekjærlighet var dette, men jeg spør noe om din mors privatliv og kjærlighetsliv. Ja, det spørs litt på hvem du spør. Hvem jeg spør? Ja, mamma eller han er veiarbeideren. Vet du hva mamma drømte i natt på, sant? Mamma drømte om en banksjef, så kom liksom han banksjefen, han kom ridende på en hvit hest, og så tok han med mamma på slottet sitt, og det slottet det så akkurat ut som huset til Barbie, det var så nydelig. Det som var så rart var at mamma så akkurat ut som Barbie. Nei, mamma, pass deg! Hva er det? Oi, gøssen, og snikker, slur det! Påsen, det er han som mamma drømte! Hvordan gikk det? Min kjære banksjef, hvor er din hest? Ja, nå jobber jeg i veivesen. Og slottet, hvor er slottet ditt? Mener du brakka? Å, nå sier du bare at jeg ikke ligner på Barbie eller noe da. Hæ? Altså, vet du, det er akkurat som i drømmen. Da hadde du ikke øye for meg, du. Før du fikk en slurk av denne her. Du, moderne, jeg tror jeg går hjem og gjør litt lekser, da. Jo, da gjør det. Gå langt av sted og gjør lekser. Masse lekser du på, sånn. Og så tok liksom du av meg denne. Sånn. Ja, de er litt grann store, men det er så fint, for da blir det plass til mye champagne. Champagne? Du kalte meg min lille askepott, sa du til meg. Jeg tror ikke dette går. Formen kan komme hvert øyeblikk, og... Fort, jeg kommer da. Fort. Se. Hvor? Jeg lurte deg. Nei, nå! Kjenner du litt grann nå? Kjenner du litt grann at den begynner å virke? Nei, men... hjelp! Det var da det så barnslig de var da. Og så mer. Den som var veiarbeider. Er det noe galt? Nei. Hørst da. Påsen. Vet du hva? Jeg tror at din mor har problemer fordi hun er så genert. Hun er stille fordi hun er så virkelig genert. Det er litt av en teori. Ja, men... Nei, det er ikke noe men. Jeg tror at hun er så vakker nytt og stille. Fordi hun er så genert. Hun er så genert at hun tør ikke engang å blunke til en mann. Jeg ser en tidsskriftartikkel komme oppover horisonten. Tikk. Havdugedu, Mr. Presley. May I call you Elvis? Hva feil noe Carlson da? It is okay. Det er greit det her. Carlson. Love me, Elvis. Love me, true. All my dreams fulfill. Kof my darling, I love you. And I always will. Du reiser ikke alene opp i den skumle skogen. Unnskyld meg, heisa. Jeg bare sier at vi drar en hel gjeng oppover, altså, og det er bare noen trær vi skal hente. Ja, skal dere ha litt kaffe da, kanskje, og litt kaker og peis og kos? Ja, riktig. Åh, nå ble det vanskelig for mamma her. Nå, jeg tror nesten mamma må meditere litt, jeg påsa han. Mantra. Mamma! Ja! Ja, tenk, jeg tror jeg blir med igjen. Nå må vi redde regnskogen på, sånn. Elsker ikke. På sånn, se på det. Elsker ikke. Hei, takk for i går da. Ja, så, der kommer du hoppende, din klinete fløtefrosk. Nå er du kanskje så god å forklare dette her. Og bare så du vet det, så vil jeg ha tilbake klinkegullene mine. Bare fordi du er så barnslig. Hei, ro deg ned, mamma. Hva? Hei, mamma. Du, jeg tror heller jeg vil høre på litt klassisk, ja. Hva er du her, da? Nei, ingenting. Ikke jeg, eller? Nei, ikke den her. Hva er han typen, da? Faren min. Faren?
Bam! Men, bam! Er ikke det? Og det din mor? En slik pasient får en psykolog bare en gang i løpet av sin levetid. Er det hjertet igjen, du? Nervepiller, vekk, vekk, vekk. Vekk, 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 vekk. Rydd, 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 rydd. Åh, Påsa. Din mor. Din mor er som livet selv. Håpløst, hjelpeløst. Uløst og fremfor alt forferdelig pinlig allikevel, så puster vi inn, og så puster vi ut som bare pokker. Påsan, kan ikke du fortelle noe hyggelig fra samlivet med din mor? Jo, jeg kan fortelle fra den gangen da. Ja, det var innpå morsomt da. Ja, er det noen innvendinger mot dagsorden? Fint, da erklærer mamma familierådsmøte for åpnet. Bang! Det er gøy. Sak 1. Gjenvalg av formann. Ja! Da er mamma gjenvalgt med formannens dobbeltstemme. Åh, da må vi ha litt applaus. Yes! Så slipper jeg å klappe. Åh, jeg elsker demokratiet på sånn. Jeg synes det er så herlig. Sak 2. Mamma har ordet. Påsan her. Nei, det kommer Påsan. Påsan her. Har bedt om øking av lommepenger. Jeg vet ikke, Påsan, har du noe å si i sakens anledning? Nei, jeg synes jeg har fått for lite. Mamma har ordet. Takk, søte Påsan, for at du kommer med på en så grei og ordentlig måte. Men du kan kanskje se her. Her har vi et lite problem. Her er mammas penger. Og her er Påsans ukelønn inni mammas penger på en måte. Og hvis du får mer ukelønn, hva tror du skjer da? Hva da? Det blir mindre penger til mamma på, sånn. Hvis vi ikke... Nei, ikke spille vriotter nå igjen, da. Et kort. Det gir til spar. Fy fyll, en påse. Og mamma som har jukset så. Så du på meg, jeg jukset, så sa jeg jukset og jukset for at jeg skulle vinne, og så kommer du bare og tøyser sånn. Du vet at vi bare spiller på lek. Dette er ureferdig, dette her da vil mamma aldri spille vri åtte med deg, men når du er så barnslig. Dette skjønner jeg ikke. Jeg har ikke flere pasienter i dag. Åh, gudskelov! Der er du, mammas lille rosenknopp. Hvor er han? Hvor er den avskyelige mannen som vil åpnes? Min sønns vakre lille hode med sin åndelige sardinboks åpner. Bare si til mamma hvor han er. Bare si det. Nei, men Påsan, er det en slags sportsterapi dette her? Er det det? Har mannen tvunget deg til å hoppe på trampoline, Påsan? Unnskyld. De har misforstått. Jeg... kan forklare alt. Hvem er denne unge prinsen her? Hvem er denne relativt eller ganske unge prinsen? Mamma, det er psykologen. Hva?
Nei, tøyser du med mammaen din nå, eller er det sardinboksåpneren? Er det han som mamma ikke for noen pris i hele verden ville gå til? Er det dem? Nei, men Gud, snakk til meg da. Nå kan de snakke. Hva sa de? Er han utenlandsk på sånn? Jeg er ikke helt sikker. Tenk. Mamma! Vet de? Kan du være stille når de voksne snakker sammen? Vet de hva? Denne timen er min. Denne timen er egentlig min. Ikke fordi jeg trenger å gå til psykologen. Trenger hvis mamma går til psykologen på seg. Men den er min, og nå lurte jeg på. Er det noe igjen av timen? Hvor? For skjønner du at jeg har følt meg så... Er det for skjult? Gud, jeg er for skjult. Veldig for skjult. Vet du at jeg har følt meg så psykologisk i det siste? Jeg tror kanskje ingen er så psykologisk som jeg har følt meg de siste ukene. Kan du se hvor psykologisk jeg er? Helt siden jeg ble født. Går det? Mitt livs sjans. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Dekk! Ja! Så festlig! Hvor er de? Der er de. Vet de en ting? Jeg tror de startet før jeg ble født. Og da var det så mørkt. Her går nå jeg, mamma. Fint! Nå går han. Nå går, bare går det på seg, så går det hjem, så står det litt pizza på skrivebordet til sosialsjefen, og den kan du kose deg med, og vet de hva? Så ble det rosa. Tenk, det ble så, nesten som bomull. Rosa bomull med glitter. Og da tenkte jeg, Gud, jeg har fått min vilje, jeg er blitt født som Barbie! Sånn at da hadde han ikke tid til meg mer. Sånn at han sa at det ikke feilt meg noe i det hele tatt. Og nå har du tenkt å dra hjem til mora di og forberede nyttårsfeiringen? Neida, jeg bor ikke hjemme her da. Hæ? Har du blitt puttet inn på en behandlingsinstitusjon eller noe sånt, eller? Neida, jeg har fått ordnet meg bedre enn det. Hei på deg, Erik. Kommer du, eller? Jeg har flyttet på hybelen med Mille. Hun orket ikke å bo hjemme lenger nå, eller? Godt nyttår, da. Godt nyttår. Godt nyttår. Ja, men hva sier mora di til dette? Nei, hun har ikke merket den, da. Ja, jeg skjønner det. Stor, stor. Og vet jeg at jeg... Nissen satt på fanget med sitt levebrød. Er det nissen har skrevet? Den har jeg skrevet, ja. Har du sett noe så nydelig? Har du sett? Åh, nå... Du! Ja, det er noe fest. Vi kan gjøre sånn en gang. Ja, sant. Det var litt... Så, hver gang jeg skulle si noe sånn. Det er en sånn liten gang. Fredrik. Det ser så fint, ja. Fredrik. Nei, men det ser ut som en bergjøst. Nei! Jo, men du elsker bergjøst. Ah!